Hey guys, and welcome to episode 13 of Road to Sandefjord Open. Unfortunately, today's episode will be in Norwegian. If you don't understand Norwegian, don't you guys worry. I'm gonna test out a crazy gym today, so it might even be worth watching even though you don't understand Norwegian. Also, the reason why I'm doing Norwegian is because I had an Instagram poll where I asked you guys if you wanted to see a vlog in Norwegian. 75% voted for yes, and again, don't you worry, it's only this one video, it's not the entire series, so all the episodes after this one will be in English, so don't you guys worry. But with that being said, let's get this episode started and switch to Norwegian in 3, 2, 1. Ok, da skal vi starte vloggen. Som dere har skjønt, så har jeg hatt en Instagram meningsmåling. 75% stemte for at dere ville se neste vlogg på norsk. Så det gjør vi det i dag. Jeg har snakket norsk på 2 videoer før. Det føles litt, helt ærlig, det føles litt rart å snakke norsk i stedet for engelsk, men jeg tror det blir gøy. Jeg føler det er lett å være meg selv når jeg kan snakke norsk. Og i dag er jeg egentlig utrolig giret fordi vi skal teste Max Fitness på Frekkhaug for første gang. Jeg har en push day med overhead press. Jeg skal ha tung overhead press, prøve på en AMRAP der. Vi skal skrå bank, flies, lateral raise, push downs, masse god stemning. Så prøv å filme så mye som mulig. Jeg skal ha litt posering der ute, og de er litt mer chill på ting i forhold til andre gymmer. Veldig god atmosfære, god stemning, så jeg gleder meg utrolig mye. Men jeg er utrolig sliten også. Men synes jeg, nå har jeg en hel pakke riskake her. Så har jeg en proteinpudding og 10 gram mandler som jeg skal spise på veien opp der. Så vi har ca. 40 minutter kjøretur foran oss. Ja, men nå har vi bablet nok. Nå kjører vi til Max Fitness. Da har vi ankommet Max Fitness. Utrolig spent. Forresten, jeg tenkte bare siden dette her er en av de få vi når jeg snakker norsk, og vi har ganske mange nye seere nå på grunn av de nye seriene, så tenkte jeg at jeg kan introdusere meg selv. Jeg heter Kristoffer, jeg er 23 år, jeg er fra Bergen, som du sikkert kan høre. Jeg jobber fulltid som vekter, har tenkt å studere, men jeg vet ikke hva enda, så da bare jobber jeg som vekter frem til videre. Og denne serien her, det er jo Road to Sandefjord Open. Det sier seg selv, jeg skal konkurrere i Men's Fysik, første konkurransen i Sandefjord Open, 31. august. Der var jeg lyst til å lage en serie der jeg dokumenterer hele konkurranseoppkjøringen. Viser dere de gode dagene, hvor jævlig ting kan være på oppkjøring, og bare holde det helt åpent og ærlig, så dere kanskje kan få en fin... egentlig for å vite hvordan det er å være på oppkjøring, egentlig. Men ja, nå er det å snakke. Nå skal vi komme oss inn på gymmen der borte. Jeg så faktisk Frode med stol utenfor deres sted, hvis dere vet hvem det er. Ja. Nå går vi inn, og så går vi og trener. Vi har ankommet Max. Det er helt forbannet sykt der. Se. Og vi fikk komme inn gratis, og shoutout til Frode med stol. Han var så gøy å svare meg inn gratis inn første gangen. Og sykeste ting er nettflere. Vi klarte ny PR. Overpress. 5 reps med 60 kilo. Jeg har ikke filmet den, men jeg skal filme resten av setene, men det var helt sykt. 10 kilo ned. Ny PR. Jeg skjønner ingenting. Det meste jeg klarte med 60 kilo overpress er 4 reps, og nå bare klarte vi 5. Og vi er 4,5 uker i Sandefjord Open. Det er sykt! Første setet var da AMRAPs, nå har jeg 5 set. Bare 2 reps. Så hele denne uken har jeg kun AMRAPs, og så er det deload neste uke. Altså. 2 reps kommer til å gå litt lettere, men det er det programmet sier. Jeg har følt programmet så langt, og jeg har fått nye PR'er hele tiden. Så da holder vi seg programmet uansett. Virkelig å sjekke ut Max Fitness.
Jeg har fortsatt en og en halv uke igjen på Narvik, så jeg kommer sikkert til å kjøpe medlemskap ut. De siste ukene, for dette her. Jeg er utrolig over, altså. Livet her på skårbenken. Helt sykt. Jeg koser meg. Så jævlig, ja, det er helt magisk. Og så har vi den her... eller bøtten her. Det her ligger kamera. Oppå den driten der. Flytter den rundt. Men... vi har... to setter skårbenk. Så... kjør. Ja, forresten. Jeg tror ikke jeg kommer til å lage noe fancy edit, for det jeg også likte veldig godt av at det er, dere kan høre musikken. Veldig god atmosfære, så jeg tror jeg bare kommer til å vise alt, altså, holde det raw da. Raw push dog. Så dere får kjenne litt på hvordan det faktisk egentlig er her da. Føles jævlig bra. Se. Dette er sånn god skråbenk som veldig få gymmer har. Så jeg kan stille setet ganske høyt opp, så jeg klarer å bruke mye mer leg drive enn det vanligvis gjør, så gjør at det blir mye lettere. Og klarer mye mer vekt, så det kjennes dødsbra ut. Det eneste kjipe nå er at når jeg kommer tilbake til den gamle gymmen min, så har jeg ikke så god skråbenk, og da blir jeg bare jævlig deprimert. Ser dere den maskinen rett bak meg? Det er en dipsmaskin. Jeg har ikke sett en eneste gym i hele Bergen som har en sånn. Her på Max har de heldigvis den maskinen, og jeg er så glad for det. Dips er en helt super øvelse, men ofte hvis jeg kommer over 30 kilo i beltet, så begynner det å gjøre jævlig vondt i alt fra ledd. Inne på underarmen her og i skulderen, men når du da har den triceps-dipsmaskinen, så er den mye bedre for ledd og alt mulig. Og du får helt syk pump av den, digger den, så nå skal jeg bare utnytte den maskinen så mye som mulig når jeg først er her, så.
Fy sør, det der er den... den gymmen der. Faen med 10 av 10, det var kjempegod atmosfære, og jeg digget det der. Altså, som jeg sa tidligere, jeg følte meg som en liten unge i en godteributikk. Det var bare, jeg var så glad, det var så mye nytt utstyr, og vi fikk posert. Vi fikk komme inn gratis, og tusen takk til Frode med stolen. Jeg hadde lyst til å filme meg nå på slutten, men jeg fant han ikke, og nå begynner jeg på jobb om 5 minutter. Det er dårlig tid, så jeg må egentlig bare komme meg og gå til jobb, men... Max Fitness, hvis dere ikke har vært der, anbefales på det sterkeste. Jeg kommer til å trene der flere ganger, for jeg digget det, og... helt sykt, jeg har ikke ord. Jeg skulle gjerne snakke mer om det, men jeg må komme på jobb, så vi snakkes i neste klipp. Sånn, nå er vi tilbake i bilen. Jeg er nettopp ferdig på jobb. Ja, det er helt sykt. Jeg er i så godt humør nå. Altså, de to siste ukene på konkurranseoppkjøringen, det var ganske tøft. Det har gått fint med trening og spising, men når jeg har kommet på jobb, så har jeg vært så utrolig sliten og svimmel, og bare kjent at jeg har vært helt død. Men i dag, jeg gikk på Max Fitness, trente, kjente bare jeg fikk utrolig mye energi og ble skikkelig motivert bare å være der på grunn av atmosfæren og det å prøve ny gym og bare... Det var lett å filme der, og det var mer løst på regler, du kunne gå med singlet, du kunne posere, og likte det utrolig godt. Det var mye bra folk der, og det var en som snakket mye med meg, og hva skal du si, det ga meg en motivational speech, og det hjalp utrolig mye. Jeg fikk også hjelp med poseringen da, så da poserte jeg på det crossfit-rommet som dere så i klippet uten speil, og så da fikk jeg på en måte litt feelingen av å posere mot noen da, så akkurat som å posere mot en dommer da, fikk jeg tilbakemelding, og du vet hvem du er, tusen takk for motivational speechen og alt mulig, det hjalp utrolig mye, og jeg bare kjente liksom det som gir deg resultater er jo disiplin og dedikasjon, men noen ganger så trenger du den lille ekstra motivasjonen som på en måte bare kan pushe deg og gi deg det lille ekstra, og i dag så var det akkurat så jeg bare følelsen av hvor vanskelig oppkjøringen har vært og er. Den bare forsvant, for jeg fikk så mye motivasjon, jeg ble så godt humøret da, og det var bare, det var helt fantastisk. Så liksom i dag gikk timene på jobb gikk mye bedre, og det var veldig glad for at jeg gikk på Max i dag, det var en fantastisk opplevelse, og jeg vet ikke, den lille motivasjonsboosten jeg fikk i dag, det var, som jeg sa, det som gir deg resultater, det er disiplinen. Men noen ganger, så hvis du har disiplin, og hvis du får litt hjelp og motivasjon når de jobber sammen, så blir det så utrolig mye lettere, og ja, det er utrolig gøy. 4,5 uker igjen til Sandefjord Open. Uansett hvordan det går på konkurransen, jeg er fornøyd. Mesteparten av jobben er gjort, vi må bare holde ut de 4 siste ukene, og jeg vet ikke, vi har jobbet utrolig hardt, jeg er utrolig fornøyd med alt jeg har lært om meg selv, og det jeg har fått erfare, og jeg vet ikke, det er bare så langt så denne opplevelsen med det å bare skulle jobbe mot det stille i mensfysikk, det er bare, det har gitt meg så mye, og jeg er utrolig takknemlig for hele opplevelsen, men igjen, selvfølgelig har jeg lyst til å gjøre det så bra som mulig. Har vi fått en pallplassering? Helt fantastisk. Klarer vi å få førsteplassen? Nei, jeg kan ikke tenke på det, men vi vet ikke enda. Men det eneste jeg vet nå er at jeg skal gjøre det beste jeg kan. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg skal jobbe så hardt som jeg overhovedet kan. Og formen den er der, vi er så klar. Som jeg har sagt før, jeg har utrolig høye standarder for meg selv, så vi skal ikke komme inn der med ha lunken form, vi skal være on point. Altså, jeg skal være... Formen vår skal være helt forbannet syk. Så bare glede seg. I've been going out with you for almost 6 years. I'm not about to wait. Like, yeah. To marry you. Forget this. I can't deal with it here. So we planned the whole wedding in a month and a half. And got everything. Jeg føler meg utrolig voksen nå. Jeg til og med skrev handleliste. Men det viktigste vi skal ha i dag, det er havregryn, pinesmør, karbonadedeig, kylling. Hva mer var det? Jeg husker ikke resten. Sjekk handlelisten. Grønnsaker og avokado og mandler.
skvise øynene og gjelde når jeg ser grønnsaker. Litt dyrere, men det er verdt det. Brokkoli og bæsegulrøtter. Det er gull. Ja. Det som er viktig er ris. Så vi har en bytte mellom jasminris, brun ris og basmati ris. Men det har jeg nok hjemme nå. Og hvis jeg føler meg lat, så kjøper jeg disse her. Ekspressiv, så du kan bare hive rett i min ruvarm. Det er ganske smul. Kom nå deg, gul. Folk spør veldig ofte, hvordan klarer du å filme offentlig? Ikke det hele kleint, liksom. Helt ærlig, jeg er blitt for gammel. Jeg har ikke tid til å bry meg om hva andre synes om meg, så det er egentlig bare gjøre det. Du kommer til å få mange folk som stirrer på deg. Det er en del av prosessen. Sånn er det. Men det føles ganske bra når du først begynner å gjøre det. Neste på listen. Havregryn. Jeg kjøper økologiske lettkokte. Neste er pinnesmør. Du har litt å velge mellom her. Men jeg tar denne her. Crunchy organic. Vi skal gå. Standard. Shoutout til Coop Extra Minde. De åpnet til 12. Dere aner ikke hvor mange ganger de har reddet livet mitt med å være åpen til 12. Sugen når du jobber natt, når du jobber ettermiddag, og du er ferdig klokken 11. Og butikken er stengt 11. Så når du har en butikk 5 minutter der bor som er åpen til 12, så redder de livet mitt. Men nå skal vi hjem. Jeg er jævlig sulten. Skal jeg ha havregryn. Masse peanutsmør. Jeg gleder meg som faen. Viktig med litt rave i bilen. Havregryn! Folkens, se dere her. Dette er faktisk bare ren glede i en skål. Det der. 40 gram peanutsmør, og så har vi til og med litt kanel, litt blåbær, proteinpulver, havregryn, obviously. Og så har vi 20 gram med sånn zero caramel topping. Helt nydelig. Dette måltidet her, etter en lang dag på jobb, og å komme hjem til det her, det er bare det livsgale. Men jeg må ligge fra, kanskje. Jeg må spise. Da er det neste dag, fredag. Vi er på bussen på vei til Sats. Det er akkurat der bussen. Det er ganske fint vær i dag. Og Sats er rødt. Det er rødt. Så er det rett en bubanstøp. Der. Jeg har kjøpt ny PO. Det fungerer ganske bra, men altså, servingen er jævlig svær, så den er ganske dyr. Jeg bruker den opp med den, liksom. Men i dag, du ser hvor svære kjerner er, liksom. Den er 20 gram. Så i dag må jeg ha hele driten, for jeg er helt sliten. Da er det bare til å glede seg til AMRAP 190 kilo i sumobak. Dette her er jo blue raspberry smak. Det ser faen ikke ut som blue raspberry. Det ser ut som melk. Helvete er max chili. Smaker det godt. Men helt enn når det kommer til smak på PVO, så gir det så jævlig faen ikke han smaker. Det er liksom det effekten jeg er ute etter. Men. Da er vi inne på møllerommet. Jeg liker alltid å begynne økten min med 5-10 minutter. På tredjemøl, 12 incline, 5,5, bare for å få opp pulsen litt og bli litt varm. Få opp blodsirkulasjonen. Men nå de siste dagene, når det har vært sånn over 30 grader, da har jeg vært så varm at jeg ikke gidder å varme opp i det hele tatt, for det er bare tanken av å gå på møl når jeg allerede er gjennomsvett før jeg har kommet inn døren på gymmen, det slår meg ikke. Men se hvor fint vær det er da. Wow. Det er ganske nydelig. Og mange som spør om jeg gjør cardio, nå,
i løpet av konkurranseoppkjøringen. Og svaret på det er nei, jeg har såpass høy forbrenning at det ikke er vits i å legge inn cardio. Jeg er heller ingen coach, jeg styrer alt av kosthold, kalorier, makroer selv. Jeg har tracket kalorier i type 4 år, på bulk, på cut og alt mulig, så jeg føler jeg har såpass god kontroll at jeg vil prøve å utfordre meg selv. Og ikke da ha en coach som skal styre det da. Jeg vil anbefale dere å bruke en coach, men gjør som jeg sier, ikke som jeg gjør. Men problemet med ikke en coach er at du må ta alt avgjørelse selv, du må justere alt selv. Og hva skal jeg si? Du er mye mer følelsesmessig tilknyttet til det, og du ser på det på en helt annen måte enn en coach vil gjøre. Så du vil gjerne kanskje ta dårlige avgjørelser. Så derfor anbefaler dere å bruke coach, men nå på første konkurransen så har jeg ikke brukt coach. Jeg har lyst å bruke en coach i Peak Week, til å hjelpe meg med Peak Week, for det har jeg ikke noe erfaring med. Jeg kan, hva skal du si, jeg kan teorien bak det, men jeg er bare litt redd for å fucke opp, så jeg har lyst på å få hjelp fra en coach når det kommer til, har gått til Peak Week da. Men da har jo jeg Fredrik eller Janne i teamet mitt, Team Live Fit. Og de er utrolig dyktige, så hvis dere bor i Bergen og har lyst til å konkurrere eller være med på noen teamsamlinger og se hvordan hele opplegget og poseringen fungerer, så kan dere bare kontakte de på Team Live Fit Instagram-siden. Der står det alt med mail, informasjon og alt mulig, så shit, det er litt tungt. Dritsliten skulder enn å holde kamera. Poenget mitt er, jeg har høy forbrenning, jeg gjør ingen cardio, spiser 3000 kalorier for øyeblikket. Har gått ned 0,2 til 0,5 kilo i uken siden mars, tatt det veldig rolig. Jeg anbefaler å ta ting sakte og ikke rushe det og gå ned et kilo i uken, for da kommer du til å miste mye styrke, mye muskelmasse. Ok, da har vi siste oppvarming selv klar her, 170 kilo. Opp til dette så har det faktisk, så har det skjedd utrolig bra ut, så det er virkelig lovende. Så nå siste oppvarming setter vi 170. Så knuser vi på med AMRAP, 190 kilo. Jeg vet ikke hva jeg skal tenke. Jeg tipper 4-5 reps da, men jeg tar det for 4 uker ut. Det er helt nydelig. Sykt. Det gikk. Ja, dere så det. Det gikk overraskende lett. Spennende. Hva klarer vi opp 190? Reps, 190 kilo. Vi veier 76,8 kilo i dag. 4,5 uke ut fra Sandefjord Open. Jeg skjønner ikke hvordan vi klarer å få så mange nye PR'er midt i kvittene. Men det er i hvert fall veldig god programmering i hvert fall. Kjøre litt posering på rommet nede, men nå holdt de på å vaske der. Jeg har egentlig bare lyst til å komme hjem, så i stedet for tenkte jeg bare at jeg kan vise dere det syke lyset her, for dette her er helt crazy. Ok. Er du klar? Oh shit. Dette er sykt. Det er til og med obliksene kommer frem. Sykt.
Formen kommer seg. Så da kan vi se Praise. Trolig fornøyd. Kan se her, ikke mye fett å ta av nå. Men, det er fortsatt en god del jobb å gjøre. Så kommenter under, var det riktig meg å ta en refit dag i dag? Jeg synes i hvert fall det var en god avgjørelse. Det er jævlig mye støy her, jeg beklager for det, det er mye biler som kjører, men utrolig god økt. Dere så M-rappen, super fornøyd, gikk over all forventning. Og ja, det bare viser hvor viktig programmering er. Jeg kjører vanlig push-pull-leg-split. Jeg har en tung dag og en lett dag da. Så den lette dagen, da er det 60% av maksen min, 3x10 på hovedløftene. Og den tunge dagen er periodisert, altså det er en uke med 8 rappere, en uke med 6 rappere, en uke med 4 rappere, og siste uken med en M-rap og 2 rappere. Deload, og så begynner du på nytt igjen. Og da trener jeg 6 dager på, 1 dag av. Men, ja. Så det som skjer nå er at jeg holder på å spise hele denne pakken med riskaker, eller dette er vel maiskaker eller noe annet greier, men disse er supergode. De har mye salt på seg også, så da gjør de ekstra gode. Så nå skal jeg bare inn i butikken og kjøpe noen babygulrøtter som jeg glemte i går. Så skal jeg hjem og dusje, lage meg noen gode poteter. Det kan jeg sikkert vise til dere etterpå. Og så skal jeg på jobb. Ettermiddagsvakt. Så utrolig bra dag så langt. Og da er vi nesten klar for å gå på jobb, men se her. Helt nydelig. Her kutter potetene opp i båter. 27 minutter i ovnen. Kylling og squash. I dag har jeg vært på jobb i 11 timer og 45 minutter. Og jeg er helt knust. Jeg hadde refit dag i går, men i dag er bare energinivået mitt var helt i bunn. Og det var en tung dag på jobb. Jeg kom meg igjennom. Vi holdt oss til kaloriene, vi har ikke kjøret ut. Utrolig fornøyd med det. Men jeg hadde en veldig rar opplevelse på jobb, det var midt på dagen. Så plutselig så bare, akkurat så, jeg ble kjempevarm, og så fikk jeg mye energi, og så var det akkurat sånn, jeg ble sånn skikkelig sensitiv i huden på hele kroppen, og så fikk jeg masse energi, og så bare boom, så crashet jeg helt, og så bare, hva er det som skjer? Jeg skal forklare akkurat som, jeg fikk sånn kjempehøyt blodsukker, og så bare gikk det ned, eller jeg vet ikke hva det var, men vi kom oss i hvert fall gjennom dagen i dag. Nei. I dag har jeg vært helt knust. Men igjen, det er bare for å være ærlig med dere og vise dere at det å ha så lav fettprosent, du kommer til å være en sliten jævel hele tiden. Det er ikke sunt. Det er derfor du bare gjør det en kort tid til på en konkurranse, men ja, nå har jeg heldigvis en skål med havregryn som ligger og venter på meg. Instuent, så jeg har laget klar. Jeg ville bare filme dette her og vise dere. Og så holder jeg på å redigere denne videoen her. Åh, fy faen. Det skal bli deilig. Nå har jeg jobbet mandag til lørdag, og så har jeg fri på søndag i morgen. Og så er jeg tilbake igjen på jobb på mandag. Jævla dritt. Men nei, nå går jeg og spiser. Det er søndag. Nå skal vi på poseringstrening med Team Live Fit. Det er på nummer 1 fitness midtun rett bak her. Jeg gir ikke med min kamera. Jeg vil bare si til dere her nå at nå skal vi nå posere litt. Og det det er bra, for vi trenger mye trening på posering. Det er bare bra. Øve, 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 øve. Men nå går jeg inn. Snakket etterpå. Teamsamlingen og poseringen gikk kjempebra. Masse gode tilbakemeldinger. På kjøkkenet her, så er vi i full gang med meat-prepping her. Vi har så mye klart her. Litt kylling. Hamnadedeig. Ja. Jeg har kjøpt med riskoker forresten. Veldig praktisk, utrolig enkelt. Elsker riskoker. Kanskje lever uten av noe. Og så har vi poteter inne i ovnen her. Ja. Ja. Bare god stemning nå. I dag er en mye bedre dag. Mye bedre humør. Det var utrolig gøy på teamsamlingen i dag og poseringen. Og det var veldig koselig. Veldig gøy. Fikk litt info om Sandefjord Open og ja. Så det. Hvis dere fortsatt ser på noe, så er dere noen legender. Jeg setter utrolig stor pris på støtten. At du faktisk har giddet å se på denne vloggen her som er over 30 minutter lang. Ja,
Jeg setter utrolig stor pris på det. Det jeg har lyst til at du skal gjøre nå, er at hvis du likte at jeg snakket norsk, enn å kommentere under hva du syns bør fortsette å snakke norsk, eller bør holde meg til engelsk, eller personlig så er det egentlig samme for meg. Jeg syns det jeg likte veldig godt på snakket norsk, var at det var litt enklere. Jeg merkte det var enklere å filme offentlig. Jeg syns det var litt mer behagelig. Litt enklere. Og jeg følte jeg var litt med meg selv. Litt lettere å forklare ting når du på en måte ikke trenger å si det på engelsk. Men ja, kommenter under hva dere syns om vloggen. Og det syke nå er at i går var vi akkurat 4 uker ut. Så i dag er vi i underkant av 4 uker ut fra første mens fysikkonkurranse. Det har ikke helt gått opp for meg. Vi er så nærmt nå. Som jeg sa tidligere i vloggen, alt det harde arbeidet er gjort. Vi er nesten så å si klar nå, egentlig, når det bare er siste pushen. Og jeg tenker tilbake, jeg husker på bitt lille meg, når jeg var i forsvaret. Og jeg husker jeg så på Christian Guzman, Jeff Zed og alle de gutta der. Og jeg hadde liksom, jeg hadde ingen muskler, bare en liten spinkel. Og jeg husker bare, når jeg ser tilbake på det tidspunktet der, jeg hadde aldri trodd at jeg kunne komme og få den fysikken jeg har nå. Minikortet var fullt, så jeg måtte slette noen klipp. Men det jeg skulle si var, ja, se tilbake på den lille gutt, spinkle gutten jeg var, 67 kilo. Har lyst til å begynne med styrketrening for å bli litt større, få litt muskler, føle meg litt bedre. Og se på meg nå, hadde aldri trodd jeg ville få den fysikken jeg har nå. Og det er helt sykt, for selv om oppkjøringen har vært, det har vært tungt, så digger jeg, altså jeg elsker denne sporten her. Jeg har funnet noe jeg virkelig brenner for, og nå har jeg muligheten til å lage videoer om det og dokumentere det og muligens underholde noen som synes dette her er greit å se på. Og det er utrolig gøy å bare, at jeg har klart å finne noe jeg brenner så mye for. Jeg elsker dette, det er helt styrketrening, fitness, og nå får jeg muligheten til å konkurrere, og det er helt magisk. Men det poenget mitt med dette her er da, er at som for min sak da, jeg hadde aldri trodd at jeg ville komme på den nivået her, få denne fysikken her, men det tar bare tid. Har du lyst til å komme i bedre form, har du lyst på å forbedre fysikken din, og uansett hva grunnen er, om det er for å føle deg bedre, eller uansett hva det er, så bare begynn nå, legg inn arbeidet. Du må bare være tålmodig, ikke lure deg selv. Det tar tid, men sakte men sikkert får du progresjonen. Og så når du ser tilbake noen år, så kan du egentlig se hvor langt du faktisk har kommet. Så har du lyst til å gjøre en endring, gjør det nå. Begynn smått, begynn med små endringer. Og de små endringene, det vil balle på seg etter hvert, og til slutt så har du gjort en livsstilendring, og så vil du ha det så mye bedre med deg selv, når du har klart å gå inn for å gjøre en forandring og faktisk se resultaten. Og nei, det er magisk. Ja, så igjen, kommenter under hva dere syns om denne vloggen, hvordan dere syns det var at jeg snakket norsk. Hvis du hadde likt denne videoen her, hvis du syns denne videoen var gøy, underholde et eller annet, gi den en lik videoen. Hvis du ikke subscriber til den, så trykk på abonner-knappen under. Tusen takk for støtten. Vi har en spennende tid for oss nå. Så vi snakkes i neste video.